Ja. Går på gameplayen. Jeg tror kanskje han har gjort dette litt mer enn oss. Ja, kanskje. Forrige gang jeg satt der så visste jeg ikke at denne var der engang, så jeg tok å edite alt mann. Du kan også legge til score, ja, hvis du begynner å score. Ser du? Ja, den ene knappen funker. Og det er visheten. Ja. Ja. Men i... Ja, stemmer. Ja. Axel mot Leo. Fred-Erik har gitt opp toppdekker. Og gått for... Og holde Magic ute, det er noe... Bare litt til. Ja. Men jeg tror dette er noe... Om ikke godt, så i hvert fall ut på matchup for Axel. Ja, så lenge jeg går ut på, så skal jeg ikke. Ja, men Leo har ikke en run, og det gjør det. Og han er litt linjær, så... Så hvis man spiller mye til å rykte, så går det som regel. Så kan det være litt for fint. Damage. Ja. Det er en bra knapp. Jeg burde pikke Axel selv på et eller annet tidspunkt. Axel har ikke potent investor da. Det er litt synd. Men har han tidlig stemt kombo? Ja, nemlig. Ja, han stemmer. Han har kommet med da. Ja, feiler. Ja, bomba. Ja, han sitter ikke med det. Nice. Wow. Ja. Det var... Det var ikke en runde jeg så du kom til å gå sånn, men... Leo kommer seg ikke inn, så da er Axel på seg. Åh, god plass i en scramble, og nå begynner moro av, vet du. Ser ikke noe OS fra Axel min står rett igjennom, da. Da stemmer Axel har en veldig god rett. Han får to tomba, den fortjener ikke. Sånn at det ikke er litt. Her ser vi hva som skjer når Leo kommer seg. Ja, da... Puff! Puff, sier du da. Ja. Det var en til. Ja, samtidig funker ikke den da. Ja. Det er... Der, ja. Magic plus 1. Ja. Og vinner! Sale. Sånn. Det der, jeg må si det, command grabben er, det er ikke et move du burde bruke som Axel, sånn egentlig. Nå har han combo ut av det. Han kan komme inn i det, og så får han tempo, så kan han få ut av det. Ja, men det er liksom, den er ikke, spesielt mot, ja, nå snakker jeg spesielt fra Potemkins perspektiv, men det er liksom, det er det ene move som da Potemkin faktisk kommer inn til Axel. Og det skal ikke treffe, med mindre jeg så det. Så jeg lurer på om det er litt det samme her. Sony. Ja, dropper anti-en. Du kan ikke det. Du har ikke råd til å droppe anti-en som er sin. Men han bruker bra. Der, ja. Det er anti-en sin. Ikke noe god follow-up. Windwater. God utstemmings. Timber? Ja, nei. Fred-Erik klarer å ta ut. Hold deg vekk. Veldig prøver med 6P-knappen nå. God overhead, god overhead. Sneaker den inn. Jeg er ikke helt på det beste der. Han føler den, vet du. Ei, ei. Det var make-up mot. Ja, det er det. Åh, ja, bo! Ja, det er det. Ikke så gøy. Oi, de gjør seg whiffa, men ikke noe finish. Måtte børs til der. Ja, han vant at det gir noe helt annet. Den er fin. Ja, den trodde jeg skulle være. Det var en der, ja.
Ciao Raimond, da ne. Fungerer ikke den heller? Nei, nå tror jeg det fordi den her markert. Derfor må du prøve det. Ja, ah, han gikk for en birthday. På den måten, så begynner det å fungere. Der ja. Uff. Han hoppet forover der, hadde han fedt seg. Nei. Jeg kan ikke gjøre denne blokkballen. Det kan du ta på. Ikke. Da skal du kundisle den ganske. Åh, oh, der ja, det var kundisle den. Nei, han droppet der. Veldig der. Starteren sin, i hvert fall. Det kan du rolig kaste bort. Åh! Det var å kaste bort. Sorry, altså. Jeg holdt på å si det var vel en misinput, men det Magic vi snakker om, så kanskje ikke. Hero Burst. Au! Den over, det lukta den over igjen. Det dere kan sette igjen. Han er død. Så det er andre gangen jeg har sagt, jeg tror ikke han er død, og... Burn? Commentator appearances. Ja, nei, jeg har aldri vært med på Wheel of Kill live, så kanskje jeg... Jeg tror jeg har mistet alle bitsene mine. Ja, du kastet nok stein. Nå, dette Magic Killing himself, når han bare, ok, jeg kan gjøre sveit hele dagen. Hele dagen! Jeg synes Jackson Buffer kommer som også fra Jackson. Det veldig enkle komboer egentlig, men jeg liker det. Det sånn situational... Ja. Air kick confirm. Nei, han søkker på forholdsvis kort komboer også. Jeg er litt rar da. Best interaction skal vinne i hvert fall. Jeg liker Goldberg. Den funket dessverre ikke. Det var godt forsøk, men... Ja. Det er skill. Yes, det er lager. Two monkeys, one brain cell. Rainwater til ganske mye. Au! Damage up. Han bommer enderen, men det går bra. Axel med life lead, da. Axel som gjør IAD rett inn i en 6P er ikke bra. Au. Oh, det her er veggen. Nei, vi har bedre ting enn veggen. Vi har stå her og spise nikken min. Det er vanskelig å angripe Axel når han klarer å komme til å bli fint. Magic special? Leo. Leo. Ja, her er... Vi har vant til å gå opp når det funker. Ja, nei, det er... Man har da spilt en gammel spil, hvor vi DP er garantert kamper. Light DP-DP?
Vi sitter her og speeder ut, så har Fredrik neste der da. Nå har han fullscreeningen som får på hånden da. Så lenge han ikke... Nei. Reverse. Kan du gjøre det? Nei. Siste sjansen hans, ja. Jeg tenker å gjøre det her, er å få... Du vet at det der var en rensen. Du vet at det var en rensen. Ja. Men... Det var fint nærme sett, da. Det var bra sett.